Hei folkens, velkommen tilbake til en ny video på min kanal, og i dag skal jeg vise dere kjempeawesome. Som dere ser, jeg er på Nuketown. Dette her er en bane jeg har spilt, og hvis dere ser her, så er jeg veldig langt i slutten. Men det er fordi at jeg skal vise en kul killcam jeg fikk. Ok, jeg skal forklare, det er ikke sikkert dere ser det, siden jeg prøvde mange ganger å få til å se det selv. Men jeg var her og spånet, der husker ikke hva den heter. Dere ser den. Jeg sto her og ble lei av at han fyren der, og så var det en annen, sto hele tiden, vent litt. Vi sto hele tiden sånn, og sikta, og så skjøt de meg hele tiden. Det var så irriterende. Så derfor bestemte jeg meg for å ta hevn. På en måte. Altså, jeg fikk jo mange kills på de selv, og sånn, her er jo 7 kills, 13 død, med bare sniperen, og bare stå her. Så det jeg gjorde, hvis dere ser, nå sikter jeg der mot veggen. Det ser dere vel. Sant? Og så skyter jeg. Jeg skjøt gjennom veggen, og traff han fyren her. Det er faktisk helt sant, det skal jeg prøve å vise dere nå, men da må jeg gjøre det veldig sakte. Ok. Nå kommer jeg til å konsentrere meg, lover dere. Ok, dere så han skjøt, sant? Her ser dere han treffer. Ser dere kula? Nei, han ser ikke kula. Men det som er litt rart, han skyter der. Hvis jeg gjør sånn, vent. Hvis dere ser helt nederst, så skal, hvis jeg går til mørkt sted, ja, der. Der ser dere på skjermen, eller jeg kan ikke finne et litt mørkere. Inni her, kanskje. Ja, dere ser i hvert fall det. Der står det en Bunny of Norway, står det ballista, jeg drepte Bonky, ja, greier. Sant? Og det var meg. Ok, da var vi tilbake. Så da har jeg i hvert fall vist dere det. Nå starter jeg faktisk på ny. Men før vi avslutter denne korte episoden av det kuleste jeg har gjort, det er det kuleste killet jeg har fått i hele mitt liv, tror jeg, så vil jeg bare si at det er snart bursdagen min. Og mor har sagt at jeg skal få penger. Og da har jeg 2 ting jeg ønsker meg spesielt godt. Og det er en ny PC-skjerm. Den kan jeg bruke til å spille på. Og på den der... Ok, der stoppet den igjen. Han har vært kun i 51 sekunder. Så dette blir nok en redigeringsvideo, så jeg må redigere. Håpet jeg ikke skulle gjøre det, men sånn er det. Men denne videoen skal komme ut på lørdag, selv om jeg lager den på fredag. Siden jeg skal ha Softenkrig i morgen igjen. Vi hadde forresten Softenkrig i dag. Det var veldig kjekt. Ådne, hvis du vet hvem Ådne. Eller hvis, ja. Wow, så han der. Flyvemannen. Men jeg må komme til poenget først. Det jeg egentlig skal si. Og andre valget, det er den der, den softgun. Elektrisk softgun, siden jeg har bare elektrisk pistol softgun. Men det er derfor jeg tenker om jeg burde kjøpe en ny elektrisk gevær, siden nå har jeg bare fjerdrevet gevær. Ja, den heter CAA M4 Carbine Desert. Koster 1800 kroner, tror jeg da. Og da, den eller den skjermen. Og det jeg vil dere skal gjøre, dere 23 følgere, så siste jeg så hadde, at dere skal skrive nede i kommentarfeltet hvilken jeg bør gå for. Skjerm, bare skriv skjerm, hvis dere vil at jeg skal kjøpe ny skjerm, eller softgun, hvis dere vil at jeg skal kjøpe softgun. Så da gjør dere bare det. Jeg aner ikke hva jeg burde kjøpe, så jeg vil gjerne at dere skal hjelpe meg. Please, jeg ber dere, gjør det, og dere er meg, igjen. Og han står på lur. Jeg liker ikke han fyren, så jeg kan holde. Combat knife. Ja. Please skriv ned i kommentarfeltet, det var så digg.
så mye lettere. Han er ennå ute og går, han. Oi, se der. As Avenger, og så videre. Hallo? Neida, jeg bare tuller. Ser ut som han ble dokka. Dokka, han er en dokka. Barbie-dokka. Og døde han av hvem? Sikkert han, nei. Jo. Ja. Var det noe mer? Jo, det var en ting til. Ja, det var Ådne. Vi spilte Juggernaut. Han var Ådne og Juggernaut. Jeg, Ådne og Sander, vi hadde kun klokkene våre, altså pistolene våre. Og han fikk lov å ha maskingevær, full auto. Og det var kjempekjekt, men det var scary. Det føltes ut som helt på en måte som ekte. At liksom, vi kjempet mot en ekte person. Liksom, vi sprang rundt og var livredde siden han... Vi tålte kun 1 skudd, og han tålte 15 skudd, eller 16 var det. Så det var litt scary også da. Men det var kjempemorsomt siden du får det adrenalinet. Så ja. Og ikke han. Oi, han hoppte høyt. Hva skjedde med han? Zoe lå hos han imens. Jeg lurer hvordan jeg klarer å gjøre dette her. Så jeg kan egentlig bare vise det for veldig raskt. Ok, hvis jeg rekker det da. Når du er her, så trykker du, står det Cod TV. Tenker du, ok, og ikke dette her. Dette er jo, hæ, jeg har ikke spilt dette her. Og blar det opp, My Channel, trykker du der. Så kommer alt frem det du har spilt. Dette er alle banene jeg har spilt. Og så skal jeg finne en Nuketown. Det var ikke den, men det var den. Siden denne vant jeg for, det husker jeg. Men uansett, folkens, tusen takk for at tusen takk for at dere har sett på denne videoen. Husk å legge gjennom en... det var feil. Husk å... nå klarer jeg... Ok. Bare samme det, bare trykk på like, ok? Og så abonnerer du, skriv en kommentar hvis du vil det. Husk å skrive Sofken eller